I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen. Hvis noen er nysgjerrig på sceneskiftet, så er det fordi at de holder på å pusse opp i Mariagården, og denne litt mer fargerike bakgrunnen er da på Kateketisk senter her i Oslo. Så, har du hørt at religion er noe som undertrykker folk med lover og regler som begrenser deres liv? Og at den enkleste veien til lykke er å droppe religion og gjøre som man selv vil? Det er noe bullshit. Budene er en gave, det er et privilegium, det er noe som hjelper oss fra å leve destruktive og bortkastede liv. Så i dag skal vi snakke om moral og de ti bud. Alle vet at Bibelen består av mange ulike bøker og sjangere, og er skrevet på ulike tider i historien. Og da vil noen kanskje spørre, hvilke lover og regler er det som da bør gjelde for oss i dag? Vi kan skille mellom nasjonale lover, seremonielle lover og moralske lover. For det er mye i Gamle Testamentet som gjelder det sosiale liv og nasjonen Israel. Akkurat som vi har norsk lov, hadde de en lov som gjaldt spesifikt for de på den tiden. Det inkluderer gammeldags hygienetiltak for matlaging, og mye også om hvordan de skiller seg ut fra andre folk. Derfor sier vi at kristne ikke trenger å bry seg om klærne er laget av kamelhår, eller hva som de da mente var rettferdig straff for ulike forbrytelser. Og så har vi det som vi kaller seremonielle lover, altså hvordan vi feirer gudstjeneste. Disse er et frempek på hvordan vi praktiserer vår tro i dag. Men om vi hadde fulgt dem, så hadde det vært som å bekjenne at Jesus ikke er Messias. Så det som står igjen er den universelle morallov. Hvordan skal vi være i relasjon med Gud og andre mennesker? Gud kommer ikke plutselig helt ut av det blå og krever masse av oss. Han innleder et vennskap, innstifter en pakt, og så er det menneskene som da kommer til ham i lengsel etter å forstå hans vilje. I Matteusevangeliet kan vi høre om en mann som kommer til Jesus og spør: «Mester, hva godt skal jeg gjøre for å få evig liv?» Og Jesus svarer: «Hvis du vil gå inn i livet, så hold budene. Kom så og følg meg.» Det handler altså om å vandre med Gud. Og hvis vi går tilbake til Det gamle testamentet, så kan vi lese i innledningen til ti bud. «De slo leir foran Sinai-fjellet, og Moses gikk opp til Gud. Da ropte Herren til ham fra fjellet: «Dere har sett hva jeg gjorde med egypterne, og hvordan jeg løftet dere på ørnevinger og bar dere hit til meg. Hvis dere adlyder min røst og holder min pakt, skal dere være min dyrebare eiendom fremfor alle andre folk. Dere skal være et kongerik av prester og et hellig folk for meg.» Da Moses kom tilbake og fortalte dette, svarte hele folket i kor: «Alt det Herren har sagt vil vi gjøre.» De hadde det i kjeften, men vi vet at det ikke går så veldig lang tid før de driter seg ut med å tilbe en gullkalv. Og så ødelegger de også steintavlene, så Gud måtte gi de budene på nytt. På vegne av folket er det Moses igjen trygler Gud om å få tilhøre ham. «Herre, hvis jeg har funnet nåde for dine øyne, så gå med oss, Herre. Selv om dette er et stivnakket folk, så tilgi vår synd og skyld og gjør oss til din eiendom.» Da sa Herren: «Nå vil jeg slutte en pakt. I nærvær av hele folket ditt vil jeg gjøre underfulle gjerninger.» Dette med en pakt er noe helt annet enn en kontrakt. Det er ikke en utveksling av betingelser for denne dealen, men det er en utveksling av personer. For eksempel er ekteskapet en pakt hvor mann og kvinne gir seg selv i gave til hverandre. Og så håper jeg dere kjenner igjen ordet fra messen, hvor Jesus er den som gir seg selv til oss i offeret. Et annet interessant sted i Bibelen tilknyttet disse budene er når pakten skal bekreftes, mottas av folket, så
er det som om de signerer denne pakten med et offermåltid. Moses stenker folk og sier, «Se, dette er paktens blod. Den pakten Herren har sluttet med dere på grunnlag av alle disse ordene.» Jødene kaller det ikke for 10 bud, men for 10 ord fra Gud. Det er altså høydepunktet av Guds ord i Det gamle testamentet, hvor han åpenbarer sin vilje. Og hører ikke dette med paktens blod kjent ut? Jo, i den nye pakt så er det nemlig oppfyllelsen av Guds ord som er kommet helt fysisk og konkret til oss. Det vi kaller tabernakel, hvor Jesus er til stede i Eukaristien, er inspirert av paktsarken hvor de oppbevarte stentavlene med budene. Det var inne i det aller helligste, der Guds herlighet hvilte, og hans fysiske nærvær var til stede. La oss nå høre hva Gud åpenbarte om seg selv og sin vilje. Det vi kjenner som de 10 bud er en oppsummering av hva som står i både 2. og 5. Mosebok. Så det er ikke sikkert det stemmer ordrett med det jeg leser. «Jeg er Herren din Gud som førte deg ut av Egypt, ut av trellehuset. Du skal ikke ha andre guder enn meg. Du skal ikke lage deg gudebilder eller etterligner, og du skal ikke tilbe dem og ikke la deg forlede til å dyrke dem. Du skal ikke misbruke Herren din Guds navn, for Herren lar ikke den som misbruker hans navn være skyldfri. Kom hviledagen i hus, og du holder den hellig, slik Herren din Gud har befalt deg. 6 dager skal du arbeide og gjøre all din gjerning, men den 7. dagen er sabbat for Herren din Gud. For på 6 dager laget Herren himmelen og jorden, havet og alt som er i dem, men den 7. dagen hvilte han. Derfor velsignet Herren hviledagen og lyste den hellig. Du skal hedre din far og din mor, så du får leve lenge, og det kan gå deg vel i det landet Herren din Gud gir deg. Du skal ikke slå ihjel. Du skal ikke bryte ekteskapet. Du skal ikke stjele. Du skal ikke vitne falskt mot din neste. Du skal ikke begjære din nestes hustru. Du skal ikke begjære din nestes hus eller jord, hans tjener, hans okse eller esel, eller noe annet som hører din neste til. Dette er altså bud som favner hele menneskelivet. De er universelle, de er basert på fornuften og også del av Guds åpenbaring. De er så fundamentale at de er alltid gyldige. I Det nye testamentet så oppsummerer Jesus loven i det dobbelte kjærlighetsbud. Første ledd lyder, «Du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte og av hele din sjel og av all din forstand.» Og det svarer på en måte til de 3 første budene. Vi klarer ikke forholde oss til virkeligheten på en god måte hvis ikke vi har den fundamentale relasjonen til Gud. Det er han vi skal tilbe. Vi skal ikke tilbe ære eller makt eller penger eller ting. Vi står under Gud, under hans beskyttelse, i tillit til at han har gitt oss livet, og han leder oss til liv. Andre del av det Jesus sier er, du skal elske din neste som deg selv. Og det svarer til de neste 7 budene. Det er ikke det at dette er liksom de verste tingene man kan gjøre, men det er noen grunnprinsipper. Noen tenker kanskje at, jeg har da ikke drept noen, og jeg er enda ikke gift, så da er jeg vel Gud da. Men poenget er at vi ikke skal gjøre ting som står i motsetning til livet og kjærligheten. Hvordan kunne vi hatt et godt samfunn uten grunnleggende tillit til hverandre, uten respekt for hva som tilhører andre? Katekismen kaller de 10 bud for et lys for samvittigheten. Augustin sa at Gud skrev på stentavle det mennesket ikke leste i sitt hjerte. Jeg er ganske sikker på at hvis du lærer de 10 bud utenat, og etter beste evne forsøker å leve etter dem, så vil du få et bedre liv. Du kan gjerne gjøre et tankeeksperiment. Prøv å lage noen egne fundamentale regler som både er bra for deg og fellesskapet. Hvordan du best kan leve med deg selv, med Gud og med andre. I Faderens, Sønns og Den hellige ånds navn. Amen.